Hold no stitch. Gutta boys. Ja, spannet i god form. Ja. Og det dama. Ja, i dag. Lykke til. Let's go, fam! 4, 3, 2, 1! Ja, det sant det. Ja, det måtte jeg. Jeg kunne tatt opp jakta på den femte plassen her. Ok, bra. God tur, Birgitte. Nå skal jeg bare til høyre, ikke sant? Du skal mot høyre rundt oss.